Nå har vi nettopp funnet hvilke x1, x2-verdier vi har lov til å ha. Det er dette skraverte området her. Og det vi skal prøve på nå er å finne hvilke punkt i denne lille trekanten her gir optimal C, altså minst mulig kostnad C. Da er det et teorem som sier det at det minimumet har nødt til å være på en av de hjørnepunktene, de tre punktene. Så da indikerer vi dem, det er her. Sånn, og da har vi gjort del 1 av oppgave F. Deretter skal vi lese av punktene. Det har jeg allerede gjort via GeoGebra, så vi kan ta en tur. Så her ser vi det at de er skrevet ned punktene her. 533, 733, 900 eller 2000. Så siste del av oppgaven er å bestemme hvilke av de tre punktene her gir minst mulig kostnad C. Da er det bare å sette inn da. Så C er lik. Først så kan vi ta 50 da, ganger x1, men x1 er 533,33. Pluss 50 ganger x2, men det er 733,33. Pluss 77.000. Men det gir totalt 140.333. Trenger ikke ta med kommene, det er details her. 50, nå er det alternativ 2, det er da 900. Pluss 50 ganger 0. Pluss 77.000. Det blir 122.000. Altså lavere enn den som er over. So good, so far. So far, so good. Siste løsning er at hvis jeg har 0 av den, men 2000 av den, pluss 77.000, men dette her blir 177.000. Så den optimale det er da x1, x2 er da 900 av x1 og 0 av x2. Så nå, med andre ord, så skal vi da bruke CMA-grupp for å sende 900 varmearmaturer til New York og ingen lysarmaturer til Miami. Oppgave G er da hva er optimale Y1, Y2. Altså, hvor mye skal vi da sende via Hapag-Lloyd? Ja, da bruker vi disse etterspørselsføringene her til å regne ut hva Y1 og Y2 må være, gitt X1 og X2 er 900 og 0. Så Y1 er da lik 900 minus X1, men X1 er 900, som er 0. Og det er ikke så rart, for at vi sendte alt sammen som de etterspurte via CMA-grupp. Så da blir det 0 fra Hapag-Lloyd. Y2 er da lik 1000 minus X2, men X2 er 0, så det blir 1000. Så optimal Y1, Y2 er da lik 1000, sorry, er da lik, ja, er da lik 0 og 1000. Sånn. 0 av Y1, men 1000 av Y2, altså vi sender alle lysarmaturene til Miami via Hapag-Lloyd. Og da har vi løst et firedimensjonalt optimeringsproblem, og det er ganske bra gjort.